Misjonens lokale nyheter. Vi skal ha en litt annerledes lokal nyhet til å begynne med. Dette er det noen som har prøvd å påpeke er en nyhet. Dette er til og med lyd. Og da kan du jo selv... Det er vel dette med lyd som er litt nytt. Ja, ikke bare det er innholdet. Dette er litt annerledes. Dette er jo... Ja, hva er dette, Atle? Du kan få høre. Spill av lyd. Fulle folk lå strødd på solsiden. Midt på lyse dagen sov fulle folk på benka, kastet opp og sklei rundt på isen på solsiden søndag. Det får politiet til å reagere. Konseptet Kava søndag på solsiden er ikke noe nytt. Daglig leder for utested Bermuda reagerer på at politiet skylder på Kava søndag for at folk er beruset. Ja. Dette er sånn som det pleier å være en vanlig nyhetssending, så jeg synes vi er fedt med å bygge ut repertoaret vårt. Dette var altså fulle folk som lå strødd på solsiden på en søndag i Trondheim. Ja. Ja, det er trøndring. Nettopp. Ja. Hvordan kan dette her overhovedet være en nyhet? Er du forståelig for meg hvorfor de fremhever? Er ikke det sånn hver eneste helg da? De har til og med kontaktet politiet i Trondheim! Ja, de og ringt og sagt, folk er fulle, de sover på benk. Ja. Fordi de er på Kava-søndag, ja. Altså en søndag hvor de da på formiddagen skal gå og drikke bobler. Det eneste jeg kan si at jeg kanskje reagerer litt på, er at det er en organisert virksomhet som skal ha trøndere til å drikke mer på søndag formiddag. Det trenger de strengt tatt ikke. Trøndere skal ikke drikke bobler. Nei, det er det. Skal de ut og være fine? Skal de flotte? Skal vi ut og hamne? Skal vi på Kava-søndag? Elsker jeg Prosecco. Jeg mener at, og det har jeg jo snakket om, dette er ganske mange år siden jeg snakket om for første gang, men trønder champagne er jo hjemmebrent og Nyko. Ja, men det hadde det er jo det som er bobler der oppe. Du hiver Nykoen opp i hjemmebrenten oppe i hjemkoken, og så har du jo champis, det er trønder champis. Ja, og det hadde de sikkert taklet mye bedre enn dette her. Ja, det er jo det de er vant til. Ja, de skal jo ikke ha råttende drømmer. Det er at de har kjøpt kjøpevarer som er problemet nå, selvfølgelig. Og så kommer adressa. Ja. Det er folk jeg fyller med kava og sånn. Ja. Nei, det er trøndering. Det er utrolig. De prøver, jeg tror, vet du hva jeg lurer på? De prøver å ta avstand fra seg selv der oppe. Ja, det Nei, så blir det flotteste man være litt sånn som andre. Det blir for dumt. Da liker vi dem ikke lenger. Det er det vi liker med hele greia. Nettopp. Ja. Nei, det er riktig at det var en litt annerledes, litt mer meningsytrende stil i lokalnyheter denne gangen her. Det synes jeg var spennende. La oss prøve å gå tilbake til normalen også, så skal vi se hvordan det funker. Clean kokos, svindel. Ja, vi er tilbake igjen, ja. Ja, det er Dagbladet da. Det er Anita Fnugg. Synes posen med kokosmasse var litt lett. Det var den. Heter hun Fnugg, og så var den lett. I helga skulle Anita Fnugg lage hjemmelagde sjokoladebar med kokos og bære ingebær. Oppskriften krevde 140 gram, og hun brukte vekt for å veie opp riktig mengde. Fnugg hadde en ny og uåpnet 200 grams pakke med kokosmasse. Det var ikke nok. Inneholdet veide bare 136 gram. Jeg vil irritere noen. Ja, det er irriterende. Jeg pleier ikke å veie maten, men denne gangen tenkte jeg det var greit, sier Fnugg til din side. Hun stusset først over det store avviket, fant frem en annen kjøkkenvekt. Der fikk hun akkurat samme resultat, inneholdet på som veide 136 gram. Hadde det dreid seg om 10 gram, sier Fnugg. Det er jo sånn som skjer, men mer enn 60, det er jo over 30% av vekten. Hun har jo rett i dette, at det er veldig pussig opplegg, produsenten. Vi beklager på det sterkeste at kunden ikke har fått det hun har betalt for, sier Simen Kjønås Thorsen, kommunikasjonssjef i Coop til din side. Det er for tidlig å si hva årsaken er, men høyst sannsynlig er dette en enkeltstående produksjonsfeil. Vi er i dialog med leverandøren for å få klarhet i hva som kan ha skjedd, og hvordan de skal sikre at lignende ikke skjer igjen. Han tar det veldig korrekt etter boka, synes jeg. Står det noe om at avisen beklager at ikke de har kommentert at den heter Fnugg? Ikke et pip om kokosfnugg, men Fnugg sier, det høres, hun er veldig mistenksom, høres rart ut med enkeltstående at det bare har skjedd med ett produkt, sier Fnugg når hun får høre Coops kommentar. Dette kan jo gjelde et helt parti, spekulerer her altså, hun har ikke beviser. Ja, nei, dette er jo dramatisk selvfølgelig, for det var ganske stort avvekt, skal sies altså. Kanskje det har sluppet luft til, så det har tørka kokosen, har knuskende tørr, kanskje det er det som har skjedd, så den har mistet all fuktigheten. Who knows? Fnugg der altså. Ja. Vi avslutter i Ål kommune. Vi avslutter ikke, men du avslutter. Jeg avslutter i hvert fall. Jeg har masse etterpå.
I samarbeid med flykting av gangbru ved Kvinda vil det ikke bli mulig å gå over gangbrua i perioden onsdag 28. februar til og med fredag. 1. mars blir det derfor satt opp buss for bru. Bussen starter klokken 05.50 på Søndrehallplassen og går kvart 20. minutt fram til klokken 22. Jeg liker uttrykket buss for bru. Buss for bru? Ja. Nå, det da vi, da er du langt ute på landet. Da du virkelig på landet. Vi skal avslutte på lokalnyhetsplattformen Twitter med en litt artig begrunnelse for hvorfor man har sluttet å gå i kirken. Det Twitter-bestemor som sier «Jeg har sluttet å gå i kirken. For meg ble religionen til slutt bare en måte å få lett tilgang til kvæfjordkake på». Ja, synes du var godt sagt det? Ja, det helt riktig. Ja, det var de lokale nyhetene. Misjonen.